Det faktisk mange som tar kontakt, selv så mange år etterpå, som tar kontakt med informasjon, og det har jeg egentlig håp om nå også, at nå at man går ut så massivt i media som man gjør nå, at det faktisk dukker opp enda mer. For det har vi sett hver gang det har vært litt fokus på saken, så har det kommet ny informasjon. Dere har dømt for medvirkning til disse drapene, og det det også to andre som Er det noen som sitter med den hele og fulle sannheten her på dem som vi gikk trippeldrapet på ordre i går? Ja, det tror jeg nok helt sikkert. Det nok flere. Det flere som vet hva som skjedde. Jeg tror det. Jeg forventer at kommisjonen behandler saken på en ryddig og måte, og at jeg håper det at det går bra. Har du noen gang tenkt at det skal gi opp til den saken? Aldri vært det som er for det.